alle sammen. Dette er første offentlige dialogmøte mellom eks-jøde og eks-muslimer. Første offentlige dialogmøte i Norges historie. Litt høyere. Og jeg har med meg i panelet Lili Bandahi, blogger, forfatter, veldig kjent debattant, som bekjempet fordommer mot det andre, uansett om det er nordmenn eller innvandrere. Og jeg har med meg også, forresten, Lili er eks-muslim. Hun var shia-muslim og forlot religionen, forlot troen på islam og ble eks-muslim. Hun er nestleder i denne organisasjonen, Ex-Muslim of Norway, som ble startet av Jamal Knudsen Yücel. Og Jamal har markert seg i det siste som en veldig sterk debattant, som også bekjemper fordommer som kommer fra den muslimske siden. Og vi har også med oss en eks-jøde. Det er Susanne Abel, og hun er programleder hos Radio Rock. Hvis jeg uttaler... Nei? Det er riktig. Riktig, ja, veldig bra. Hun er blogger, frilansjournalist. Hun var jøde, forlot sin tro og ble eks-jøde. I dag er vi ikke jøder og muslimer. I dag er vi mennesker, frie mennesker og norske borgere. Takk skal du ha. Jeg vil si noe om forholdet mellom islam og jødedom. Når man leser Koranen, leser vår historie, finner man at jødedom, jødenes historie, er en del av vår historie siden Mohammed begynte å forkynne islam. Han forkynte samme Gud som kristne og jøder tror på. Han sa, jeg kom for å forkynne samme Gud som kristne og jøder tror på. Det er Ilah Ibrahim og Ishaq og Jakob. Det er Abrahams Gud, det er Isaks Gud, det er Jakobs Gud. Det er denne guden jeg tror på, jeg forkynner. Og han roste det jødiske folk i begynnelsen. Han fortalte noe fantastisk om dem, om monoteisme, om de jødiske profeter. Og han hadde god hensikt til å gjøre dette. Fordi han sa, jeg kom som fortsettelse av den semittiske profetiske tradisjonen. Og han hadde som mål å få jødene til å erkjenne ham som profet. Fordi alle profeter før Mohammed var fra det jødiske folk. Så det er de som har konsensus. Det er de som kan fortelle om profeten var, Mohammed var profet eller ikke. Han prøvde, men han klarte ikke. Og det finnes en historie for dette. Jødene prøvde å oppdage og finne ut om Mohammed var virkelig profet, eller han var bare en konge. Jeg kan fortelle denne historien senere. Så de trodde ikke på ham. De sa, vi holder oss til vår religion. Vi trodde ikke på profeten Mohammed. Så han endret budskapet. Han sa, det jødiske folk, de var Guds utvalgte folk. De var Guds utvalgte folk. Hvorfor? Og dette ord, Guds utvalgte folk, de fleste misforstår. De fleste tror det er rasisme. At jødene tror at de er annerledes. Men egentlig når man snakker med jøder, når man leser om jødedom, forstår man at dette uttrykket, Guds utvalgte folk, betyr at det er ikke et privilegium, men et ansvar. Akkurat som når jeg sier til Lili eller Jamal, kan du flytte disse stolene til det andre rommet?
når han gjør dette, jeg sier tusen takk, du har gjort en fantastisk jobb. Og at Gud valgte det jødiske folk for å forkynne monoteisme, for å forkynne det gode budskap. Profeten Mohammed sa, jødene var Guds utvalgte folk. Hvorfor? Fordi Gud valgte alle profeter fra dette folket. Men nå har Gud tatt denne nåden, dette privilegium, og har gitt til araberne med å velge, med å plukke en profet fra dem. Og han sa, det jødiske folk har forfylt og drept alle jødiske profeter tidligere, og derfor de forfølger meg. På denne måten fremstiller Koranen dette faktum. Faktum. Men det betyr ikke at jødene ble forfylt av muslimene i hele historien. Nei. De har hatet jødene på grunn av religion, men de har ikke drept dem på grunn av dette. De har ikke forfølgt dem bare for det, fordi ifølge sharia, ifølge Koranen, jøder og kristne hører til bokreligioner, det vil si de har en bok som blir åpenbart og har samme opphav som Koranen. Og derfor levde jødene blant muslimene i århundrer. Og da jødene ble forfulgt i Europa, så flyktet de til den muslimske verden, og de ble akseptert fordi de representerte en tro som er anerkjent, godkjent, erkjent av Koranen. Helt til opprettelsen av staten Israel bodde jødene blant muslimene. Bare i Bagdad, min by, var det en tredjedel av befolkningen i Bagdad, de var jøder. Og jøder, jødekvarteret, fantes i Syria, i Libanon, i Egypt. Men de ble forfylt og jaget bort på grunn av staten Israel. Men i Tunisia og i Marokko så finnes jøder fremdeles som bor der og jobber der, og de betrakter seg som borger av disse land. Uten denne bakgrunnen kan man ikke forstå hvor viktig dette møtet. Men dette møtet har en forhistorie for dette arrangementet. Det er en hemmelighet som ingen kan fortelle om, kun Jamal. Så vær så god, Jamal, fortell oss. Nej, det är sant. Det arrangementet har väldigt speciellt betydning för mig. För det, när jag var en islamist i min barndom och ungdomstid, jag hatet alla judarna. Jag hatet rätt och slett. Och jag har till och med jag hade aldrig mött med någon judar. En sån vi hade blivit indoktrinerade med. Och efter jag har förlatt islam, da også jeg fikk vite mer om jødedommen og jøder, og jeg ble mer nysgjerrig og ønsket alltid å møte med en jøde, håpet at en dag jeg møter med en jøde og prater og utveksler meninger. Og det var bare veldig stor ønske for meg, kanskje på grunn av dårlig samvittigheten min, alle disse årene som jeg har hatt en folkeslag eller en religion, ut av ingenting. Og da i fjor juni jeg var på Nationalteatret. Det var et seminar der og religionssamtale. Susanne Abel var en av de deltakerne på panelet. Hun var veldig flink og modig. Og jeg var imponert over henne, og jeg spurte til kona med der og da, hvem er hun? For hun ligner litt fra Midtøsten, og hun kunne godt være en fra Tyrkia. Og kona mi sa, hun er en jødisk kvinne. Jeg ble så glad inni meg, jeg kan ikke forklare det. At kanskje mange kan ikke forstå det. Wow, jeg må hilse på henne etter seminaret, jeg tenkte. Og jeg gikk bort til henne etterpå,
hilset henne och sa att de presenterade mig som ex-muslim. Och då kom bonusnyheten. Hon sa, åh ja, jag är ex-jöde. Och hon hade en t-shirt på sig. Där stod Guns N' Moses. Vi äglar Guns N' Roses. Ja, Guns N' Moses. I Israel så får du kört Guns N' Moses t-shirt. Ja, och det var antrekket för mig. Ja, och jag tänkte tuffaste, en av de tuffaste t-shirt jag har sett faktiskt. För jag tänkte det är länge till vi ex-muslimer kan ha på oss slik en t-shirt och där står Guns N' Mohammed eller något med satirisk tegn där. Och så. Och så där jag tänkte sedan genom åren jag har sett någon rabbier och imamer möte med varandra, kanske någon statsledare inviterade dem och de har tagit fina bilder, de smiler och håndhilser varandra och kallat dialogsmöte, de spiste middag, allt är över, men hatet och fördomar mot varandra var alltid där. Så det kommer ingenting ut av norr. Når man blind tror på en idé eller en religion, de kan ikke ha en dialog, for de kan ikke være kritisk til sine skrifter, sine handlinger. Og da jeg tenkte, i stedet for å ha en privat samtale med Susanne på en kafeteria, la oss gjøre et prosjekt og gjøre det offentlig, la offentligheten få nyte av det. Og til og med jeg laget et prosjekt og sendte den til NRK, vår statskanalen, som vi betaler penger til, til noen avdelinger i NRK og spurte om er det noe interesse for dem. Men det ble ikke noe av det, så i dag vi er her. Og jeg er også veldig spent, som mange andre kanskje, for det, siden i fjor juni, det er første gang jeg møter igjen med Susanna. Vi har ikke pratet, vi har ikke gjort noen ting, og jeg bare gleder meg. Det er en glad sak for meg, og velkommen. Takk, velkommen. Vær så god. Min tur? Jeg har bare et spørsmål til deg. Ja. Jeg er veldig nysgjerrig på å vite, hva er grunnen som fikk deg til å forlate din tro som jøde, og bli ex-jøde. Det her hele debatten rakner litt. Du kan ikke gå vekk fra å være jøde. Når jeg sa til min mor at jeg skulle være med på denne debatten, og hun så titlen på arrangementet, så la hun seg med panna på kjøkkendisken og sa, å herregud, Susanne, det her, nei. Og så er vi enige om dette her. Jeg er jødisk. Jeg har ikke forlatt jødedommen. Jeg prøvde til og med å ha sønnen min i jødisk barnehage. Han går på jødisk sommerleir. Jeg var kokk på jødisk sommerleir i sommer. Men jeg har ikke noe gudetro. Jeg er ateist. Og det er en mulighet man har innenfor jødedommen å ta vare på tradisjoner og være et folk. Og passe på det samtidig. Så jeg er kulturelt og tradisjonelt oppdratt. Når faren min døde, så dekte moren min speilene med sorte sjal, og så vi følger noen sånne fine tradisjoner, men jeg har aldri, så lenge jeg har blitt oppdratt i DMT, det mosaiske trosamfunnet, jeg har vært der på Ben Yakiva, jeg har vært der på Cheder, jeg har lært mye, jeg har hatt bat mitzvah, jeg har gjort alt det jeg skal, men jeg og moren min har bondet på dette her. Søsteren min derimot, ikke fullt så interessert. Men det er viktig for meg å si at jeg er jødisk, men jeg er ikke troende, og det er den ateisten i jødedommen vi må heller ta fram her. Fordi du kan ikke flytte fra Norge og slutte å være nordmann. Du kan ikke fraskrive deg et folkeslag. Og det er viktig. Men i bunn og grunn så er vi enige om at det finnes ingen. Det har aldri vært noe åndelig i nærheten av meg. Jeg har aldri hatt en åndelig opplevelse. Og når jeg ble oppdratt i jødisk tro og tradisjon, så snakket vi aldri om Gud. Vi lærte om David og Goliat, men det var ingen som prøvde å overbevise meg om at det var sant. Det som er at vi må følge regler. Vi skal følge regler, og vi skal gjøre det sånn, og sånn, og sånn, og sånn, og sånn, og så er du legit. Og så er det en del temaer som vi skal komme inn på senere, omskjæring og litt sånne ting, som identitetsfølelsen av å være jødisk er en slags identitet. Og det tror jeg er veldig vanskelig for folk å
fatte om da. Ja. Ja, ferdig? Ja. Ja. Jeg identifiserer meg med denne nye søsken som jeg har. Fordi jeg blir spurt stadig, er du muslim? Jeg sier ja. Men du kritiserer islam og Koran og historie. Hvordan er du muslim? Så forteller jeg dem at islam er ikke bare tro, men det er historie, identitet, kultur. All dette er inni meg. Jeg er flasket opp i et muslimsk samfunn, og jeg er en del av dem. Og jeg føler ikke at det er riktig å si at jeg ikke er muslim. Jeg tror ikke på åpenbaring, men det betyr ikke at jeg ikke er muslim. Fordi islam er en historie, for eksempel. Islam er kultur. Kan jeg kaste vrak på filosofen Averroes? Kan jeg si at jeg er ikke beundrer av poeten Omar Khayyam, som sier «Den dag du levet uten kjærlighet, den dag er tapt for deg i evighet. 100 Mekka teller ikke som et hjerte, skjenker deg i ærlighet.» Skal jeg si er ikke en del av denne kultur? Jeg tar avstand fra denne kultur. Skal jeg si at jeg vil ikke lese 2001 natt? Nei, alt dette er en del av meg, og derfor er jeg muslim av kultur. Og jeg ser at islam og jødedom, de ligner på hverandre. Det finnes felles trekk. Ikke sant, Lili? Ja, det er mitt oppgave å snakke om de trekkene. Hva er felles trekk? For å gå på denne felles trekkene mellom muslimer og jøder, vi må tilbake til gamle testamenten som er felles i alle tre religion. Og vi må lese denne skapelsehistorien. At hvordan var det denne skapelsehistorien som er felles for alle oss? Gud skaper verden i 7 dager. Noen sier 9 dager. Det er greit. Han går i hagen sin og skjeder seg. Og skaper for å underholde seg, skaper Adam. Det er greit. Men etter hvert, Adam også er ikke veldig underholdende. Og Adam også skjedde seg i denne hagen. Det er ikke rart. Paradis er veldig kjedelig. Jeg ønsker ikke å komme til paradiset heller. Man skal spise, sove, ha sex. Og det er ikke veldig kjedelig. Det er ikke noe kreativitet i paradiset. Resultatet. Denne Adam også skjedde seg. Gud skaper dyrene. Ok. Men det er en feil grep, fordi Adam, eller et menneske, begynner å herske over dyrene. Etterpå Gud til slutt skaper Eva, og den er den største feilgrepen for Gud. Fordi Eva finner vitenskapstreen og spiser av vitenskapstreen. Hva betyr det? Det betyr at Eva lærer menneske vitenskapen. Og der er synden begynner. Begrepet synd begynner da Eva spiser av vitenskapen. Betyr at store frykten og angsten hos Gud er vitenskapen. Og hva skjer da? Hva sier Gud til Eva? Der vi ser at Gud sier kvinne er ifølge sitt vesen slange, Eva. Fra kvinner kommer en hver ulike til verden. Allah blir full av angst over denne vitenskapen og kaster mennesket ut av paradiset. Men hva er vitenskapen? Hvorfor Gud er redd for vitenskapen? Fordi begynner mennesket å tenke. Gud vil ikke at mennesket tenker. Profetene vil ikke at mennesket tenker. Når du tenker, du tviler. Du setter lys på saken. Er det virkelig sant at Mohammed dro med denne fabeldyr i paradiset? Er det sant at originalen ligger der oppe av Koran? Du begynner å tenke. Resultat, Gud skal straffe denne menneske som har tilgang til vitenskapen. De sprer mennesket over jorda. Jeg går etter
etter gamle testament, jeg ser ikke noe annet enn det, jeg snakker om det. Og etterpå de skal snakke i ulike taler. De forstår ikke hverandre. Resultat av det skilder folk hverandre, snakker ulike språk. Gud kommer med alderdom, med sykdom, med nåde over mennesket. Og det ikke nok. Etter hvert hever pekefingeren, de skal drukne dem, de skal brenne dem, fordi de har tilgang til vitenskapen. Gjennom synd og straff, Gud vil hindre mennesket til å tenke. Mennesket skal ikke se over seg selv. Mennesket skal hele tiden tenke inne i seg selv. Se seg selv. Mennesket skal ikke bruke forstanden. Det bare historie, akkurat som en 67-åring skal sitte her og tro på julenissen. Det samme. Hvis du tenker, du tror ikke på mange av de historiene som i Koran, i Bibelen, i Toraten. Fordi i alle våre religion blir naturlige ting unaturlige. Sanne blir usanne. Usanne blir sanne. Skyldig blir uskyldig. Uskyldig blir skyldig. Alt vriden, de bruker alle krefter, de profetene og etterfolgene, oppfinner ordet synd. Fordi de bruker denne synden, og de definerer synden. Selve profeten og imamene bruker alle kreftene sine, uansett psykologiske krig og fysisk, for å definere synden, for å bevise hva synd, og hva ikke synd. Tvilen synd. Troen nødvendig. Alle religion, jødedom, kristendom, muslimer, troen nødvendig. Men hva troen? Tro betyr ikke å ville vite hva som sant. Tro på alle unaturlige ting. Tro på at havet åpnet seg, og folket gikk gjennom det. Tro på denne fabeldyret. Tro på at etter den tredje dag våkne opp og fore til himmelen. Troen usannheten. Alle islamske lærde og alle jødiske ledere streber etter at sannheten ikke på noe punkt kommer frem. I islam og jødedommen å være kvinne sint. Fordi store straff kvinne fant på vitenskapen, spist av eple. Hun må straffes på jorda og i helvete. Hun føder barn, men hun eier ikke sine barn. Mannen eier hennes barn. Kvinne blir redusert til en maskin for at man gir nytelse til mannen og føder arbeidskraft og føder krigere. Det ikke noe annet. Hun vil utvide denne klankulturen. Hun vil utvide denne menigheten. Det hennes oppgave. Resultat, denne kvinne blir urent, blir sint, menstruasjon. Mange dyr også får menstruasjon. Menstruasjon helt naturlig. Men i jødedommen og i islam, menstruasjonen unaturlig, det urent. Hvis en kvinne i jødedommen eller islam har menstruasjon, kan ikke gå hellige steder. Kan ikke i noen av jødedommen, noen gruppe samfunner, denne kvinne må spise utenfor familie, har egen tallerken, egen glass, kan når menstruasjon, kan ikke være sammen med andre i familien og spise sammen med den. I islam, hvis man har sex med kona si under menstruasjon, må gå i moskeen og betale bot, for det urent. En naturlig ting blir unaturlig. En naturlig ting blir synd. Guttebarn skal merkes. Hvorfor omskjæring? Det akkurat som en kalve fødde på en gård, som vi sier cowboyfarmene, i cowboyfilmene, først som de gjør, de brenner. Denne kalven tilhører denne gården. Denne gutten skal omskjæres, for det skal markeres jøde, for vi kjenner jøde fra ikke jøde.
fordi vi kjenner muslimer fra ikke-muslimer. Fordi senere profeten Mohammed får vise at han den riktige profeten han tar fra jøde. Alltid de tar en fenomen, kommer til neste fenomen. Mohammed tar fra dem. Og Mohammed som har veldig god erfaring, Mohammed, profeten Mohammed, Gud forbanne ham, har veldig god erfaring med kvinne. Han har god erfaring med kvinne fra 7 år og oppover. Til Khadija som var 60, jeg vet ikke hvor gammel var det. Resultat, han veldig nøye at kvinne, jentene også må omskjæres i haditene. Og beskrive hvor mye av skjønnleppene må skjæres bort. Fordi han skal nyte. Det alt unaturlig. Skjønn organet til en kvinne naturlig. Alle dyrer har sånn organ. Hvorfor skal kvinne og mannlig bli skjært bort? For det en kveg? Det en ku på en gård? Det skal markeres. Sex i natur. Helt naturlig. Det veldig naturlig. I dyrene har sex. Mennesket har sex. Vi blir fått med sånn organet. Vi blir fått med sexlisten. Sexlisten mye av livet vårt, av glede vårt. Men sexlisten, kvinn synd. Fordi det finnes ikke sexlist. Det skal ha sex for å produsere krigere. Resultat, homoseksualitet blir forbud. Fordi i jødedommen, i islam, de skal alle tre religion, de trenger større menighet. Men folk av samme skjønn har sex med hverandre, men med menn og kvinner med kvinner, det blir ikke stor menighet. Det blir ikke få den nye krigere, få den nye arbeidskraft. Resultatet, homoseksualitet også forbud. Det sex, det peneste ting som skjer mellom mennesker. Det privat sak. Det privateste som vi har. Det naturligste som vi har. Blir unaturlig i jødedommen, i kristendommen. Det som felles i alle tre religion, og på grunn av det også, de mot prevensjon, alle tre religion, mot homofili, mot seksualitet, mot homoseksualitet, prevensjon, alt. Fordi de trenger å bli mange i stammen, bli mer og mer. Men det som felles, at alle de tre religion mot naturen, mot forskningen, mot tenkningen, mot vitenskapen, mot kvinne, mot homoseksualitet. Og den blir vi indoktrinert. Vi arver den. Noe som de sier, det ikke bare religion. Det blir kultur. Alle de tingene blir etter hvert kultur. Bli tradisjon, bli arv, akkurat som genene våre. Vi arver. Og skille og skittende begrep. Vi arver. Hva synd, hva ikke synd. Vi blir fått. Religionen blir arvelig i jødedommen og i islam. Og kristendommen bedre. Det som felles, de uskyldige blir skyldige. De naturlige blir unaturlige. Og sanne blir usanne. Det felles i vår religion. Takk skal du ha. Beklager, jeg snakker langt, men... Det veldig bra. Fin forklaring. Nå jeg nysgjerrig på grunnen som fikk Jamal til å bli heksmuslim. Det han som startet det hele. Hele denne bevegelsen. Han som oppfordret oss til å bli med i organisasjonen. Han den mest aktive person blant oss. Og jeg har lyst til å høre grunnen som fikk deg til å forlate den gode islam. Jeg må bare skynde meg litt, men først, jeg vil gjerne komme med noen kommentarer angående kulturell muslim, eller... Er det meg, eller? Ja, du må sette i lomma. Ja, nei, ikke lomma, altså. Først og fremst, jeg personlig liker ikke å høre kulturell muslim. Men bare Walid er unntatt, og så Tariq Fatah er unntatt. Tariq Fatah er kanadisk pakistans forfatter. Jeg anbefaler hans bok, heter The Jew Are Not My Enemy. Fantastisk bok. Hvis man leser bare den boken, jødene er ikke min fiende, på engelsk, kommer til å
lærer dere mye. Jeg lærer fortsatt. Bare de to personer jeg respekterer når de sier kulturell muslim, fordi jeg vet hva de står for, egentlig. Men når det jødene, jeg visste selvfølgelig det sånne sier, muslimer ikke en folkeslag. Okay? Vi har tyrkisk kultur, vi har somalierne har somaliens kultur, pakistanere, jeg respekterer, de kan være kulturell muslim, men jeg trenger ikke å si at jeg muslim bare på grunn av familien min muslim. For meg muslim betyr, tror du på Allah? Tror du på Mohammed fra Mekka, sin budskap? Jeg har ikke ytterlig lyd. Ok. That's it for meg, islam. Kulturen du kan ha med deg, hva du vil, islamske kultur, det er mange ukultur også der. Ja, greit. Det var ikke kritikk, men det var bare en forklaring. Alt i orden. Vi tåler. Ja. Det er ja, vi ok. Og så andre kommentarer, jeg skulle ikke det, men det går bra. Vi hopper over. Hvorfor jeg har forlatt islam da? Det har vært, jeg elsker dette spørsmålet, for jeg selv spør til mange eks-muslimer, og alltid gleder meg til å høre, ja, for å høre. Ofte det samme, men ok. Det har vært flere grunner, først og fremst. Noen veldig viktig, som alle har felles. Noen personlige grunner. For eksempel, jeg kan begynne med det minste. For eksempel, alle mennesker har i seg sunn fornuft. Tvilen. Alle barn. Jeg var ikke den eneste barn som spurte til mora si. Mamma, hvem skapte Allah? Hvem faren og moren til Allah? Jeg var veldig liten, jeg husker ikke hvor gammel jeg var en gang. Det var en uskyldig spørsmål. Hush. Ingen skapte han. Han skapte alt. Og ikke spør slike spørsmåler. Det er ikke riktig. Ok, og da senere barnet blir kneblet og spør flere spørsmåler og blir mer indoktrinert. Og etterhvert kanskje han får ikke muligheten til å se sannhet. Men jeg var heldig. Jeg var i et sekulær nok stat, Tyrkia, som hadde kritiske stemmer. Og det er det absolutt den viktigste grunnen. Vi hadde kritiske stemmer. Jeg var på jobb, for eksempel, møtte med en ateist, mye eldre enn meg. Jeg elsket å diskutere. Jeg var mye aktiv når jeg var islamist, akkurat som jeg nå aktiv helt motsatt som eks-muslim. Så jeg prøvde å vise dem sannheten. Men de sa til meg, noen sa for eksempel, Mohammed var en gal mann, han var en terrorist, Jamal. Jeg sa, hvordan, how dare you? Hvordan du kan snakke om den perfekte mennesket som vi har forbilde. Han snilleste i verden. Ja, men han sa, ja, men Jamal, har du lest Koranen? Jo, arabisk. For jeg lærte på moskeen. Min mor gråtet en gang fordi jeg spilte fotball og ikke gikk til moskeen. For å lære. Vi lærer arabiske bokstaver og repeterer. Dere kan latinalfabet. Jeg kan gi dere italiensk bok. Det er hellige boka vår. Les. Dere kan lese. Uten å skjønne noen ting. For du trenger ikke skjønne. Det er sannheten. Hvorfor du skal skjønne? Har du tvil? Så du skal bare repetere arabisk den, og det, jo mer du leser, mer plusspoeng. Men ikke sant? Når de sa til meg, har du lest Koranen? Har du lest Mohammed sitt liv? Det er islamske kilder som forteller hvem var Mohammed. Tror du på den terroristmannen? Han sa til meg, det var hans ord. Så ikke ta meg. Og da ble det litt tvil. Jeg gikk ikke med en gang og leste. Men det stod der. Det laget en spørsmålstegn. Og jo mer jeg leste, jo mer jeg er gått ut av islam. Og det er den felles grunnen som skjer i dag i 2017. Eks-muslimer har. Mange eks-muslimer jeg har kontakt med rundt hele verden i dag. Jeg er så glad helt fra Maldivene. Jeg visste ikke Maldivene hadde sharia. Den fantastiske, vakre øyne. Der jeg har kontakt, og han forteller akkurat samme. Jo mer de leser sine islamske kilder, jeg snakker ikke om islamkritiske bøker. Hvilken muslim orker å lese Ibn Ishaq, eller Bukhari, eller muslim Tabari? Det er bare kanskje 5000 sider
forteller hvem som fortalte det fortellingen. Han Jamal bin Abdul Hamid sin far til eller sønnen til Khalid til. Det står bare en side, kanskje bare navnet. Hvem orker å lese? De leser Koran til dem, ikke sant? Når jeg begynte å lese Koran. Det var det. Gud sier det åpen, det perfekte bok. Det er stengt for kritikk, til og med. For det, alt er åpent. Gud er Guds ord. Det er universets skaper som skrevet det. Men når du leser, hvis du ikke vet Mohammeds historie, du kommer til ikke skjønne noen ting. Og jo mer du leser, du oppdager absurditeter, selvmotsigelser. Klart da, hvis du tror på Gud, da du mister hvor du tenker den perfekte universet skrevet en bok og forteller, la oss si et vers, at jeg ofte sier det, mange muslimer ikke vet engang. Ikke kom til Mohammeds hus til middag hvis du ikke invitert. Men når du invitert til middagen, etter maten, du må ikke vente der lenge. Du må ikke forstyrre Mohammed. Og så ikke snakk med hans koner direkte, snakk mellom en gardine. Og også når han dør, det er forbudt til dere å gifte dere med Mohammeds koner. Mohammed kjenner til å fortelle dette til dere, men jeg er Gud. Jeg ser det til dere. Dette er et vers. Hallo? Er dette en sjalumann sin ord? Eller skaperen til hele universet som skapte mikroorganismer? Har vi nien, eller? Ja. Ikke sant? Jo, men det leste jeg godt ut av islam. Og da jeg tenkte, det her er bare tull. Rett og slett, for jeg utfordrer alle. Jeg respekterer alle sin religion, alle sin tro, så lenge det er helt privat. Helt privat, det betyr at du skal ikke tvinge til ungen din, kona din, samfunnet. Selvfølgelig, du skal aldri gjøre det. Så tro på en stein hvis du vil. Men ikke kom med den stein til andre og si du skal tro på det. Ha selv. Men det er en ting også jeg hoppet over, som nummer to det var. Det tredje er viktigst. Det var den kritiske stemmer. Det var islamkritikk der. Det var ateister der. Og sekulær stat. Det er viktigst. Hvorfor vi har mer eks-muslimer i Vesten? På grunn av Vesten er vi har ytringsfrihet. Vi har sekulær stat. Så vi må beholde det. Vi må støtte alle dissidenter, såkalte frafallene. Men den andre grunnen, observasjonen min gjennom årene når jeg var muslim, når det gjelder kvinner sitt liv, min mor sitt liv, ofte jeg ser at min mor født til å være en slave fordi hun var en muslimsk kvinne. Og en tyrkisk, norsk tyrkisk hadde skrevet på Twitter til meg, hvis din mor er slave, gå og spør til pappaen din hvorfor du ser det i islam. Ja vel, hva med bestemor min? Hva med nabokvinnene som hadde det helt lik? Hva med andre landskvinnene som i religiøse muslimske samfunnet, kvinner er undertrykt? Min mor, kort, har vi tid, jeg kan bare fortsette, min mor sitt liv bare når jeg tenkte. En analfabet kvinne, aldri hun blitt sendt til skole. Hun fikk hijaben på seg når hun var 9 år gammel. Hun begynte å be 5 ganger om dagen. Hun var 9 år gammel. Til og med hun hadde ekstra 2 ganger hun ber som ekstra. Det er ikke påbudt, men hun gjør det. Senere, hun har aldri hatt den naturlige friheten som dere kvinner har her. At gå ut, møte med gutter, ha en kjæreste, eller gå og ta en med venninne kaffe på en kafeteria. Vi snakker om grunnleggende ting. Hadde ikke. Senere hun blitt giftet bort til faren min. Og hun var tjeneren til sin familie først, og senere blitt tjeneren til min far. Og senere, hun må føde barn, passe på barn, oppdra barn. That's it, hennes liv. That's it. Og hun fikk juling, og jo mer hun fikk juling, hun gikk og be mer. Vet du hvorfor? Fordi imamen sier til henne at dette livet er en tentamen. Gud tester deg. Så jo mer du er tålmodig, du får mer poeng, og du skal få
du skal gå til himmelen, mens faren min skal gå til helvete. Det hennes hele liv. Hun har aldri sett på TV, selv om vi har hatt TV hjemme. Ingen tror meg sikkert. Fordi imamen hadde sagt når hun var barn, når TV-en kom første gang til landsbyen, at hans maskin kommer hjemmene deres. Og da kommer alt nakenheten hjemmene deres. Så hvis, og alle englene forlater hjemmen, hvis dere tar satanske maskin hjem. Så hun lovde at hun skal aldri se på TV. På grunn av det hun ser ikke, for hun vil holde lovet sitt. Så hjernevasket. Jeg sier, mamma sier, det viser Mekka Kaba. Du kan se det. Nei, sønnen min, jeg lovde bare, så hun sitter ved siden. Så kvinners observasjon, da er så nabolaget, så Somalia, vi kan ikke ha, somalianere kan ikke ha samme kultur med tyrkiske. Hvordan iranske kvinner, og, hvis det kultur da, hvis det min far sin feil da, som min mor er slave, hvordan vi kan ha samme kultur? Så mange likheter når det gjelder kvinne sin. Så det var det. Alle disse tingene samlet jeg, seg. Kvillen ble enda større. Da jeg bare eksplodert. Ja. Det her nok. Ja, men jeg har også... Takk skal du ha. Jeg har lyst til å stille deg et spørsmål. Når du snakker så ivrig og intenst om... Jeg er ikke sint. Jeg er sånn. Ikke sint? Hisset ikke. Ivrig og intenst om at du ikke tror på islam lenger. Hvordan reagerer det muslimske samfunnet? Hvordan ser de på deg? Og hvordan du blir behandlet av din familie, dine venner, samfunnet, moskémiljø? Min mor er, som jeg sa, ikke sant? Min mor er analfabet og uvitende person. Jeg respekterer hennes tro. Hun må ha sin tro. Jeg vil ikke ta den fra henne, for hun kan ikke leve en dag uten det. Men hun vet ikke egentlig er eks-muslim. Sikkert hun vet ikke hva er eks-muslim en gang. det tror jeg ikke helt. Men... Det finnes bare en religion i dag i 2017 som kan drepe, kan gjøre at noen kan drepe noen andre på grunn av at de har forlatt den religionen og stått fram, og det er islam. Kom med andre ting så jeg kan lære. Men når, la oss si, ikke sant, vi ser vi har hvor mange milliarder muslimer? 1,7 milliarder muslimer. Vi er så stolt noen ganger og sier det. Men de fleste muslimer, det er sannheten for meg. De fleste muslimer er ikke religiøse. Og de er normale mennesker. De bare kaller seg muslimer. De gjør ingen ritualene. Ber ikke fem ganger om dagen, drikker alkohol, har sex uten å være gift. Men de kaller seg muslim. Da er det alltid orden. Så lenge du kaller deg muslim, men du trenger ikke praktisere, da er det alltid orden. Men med en gang, hvis du sier du er ikke muslim lenger og står frem, da, i Vesten siden de er minoritet, da du blir bare skikanert. For trusler, og hvis du er veldig aktiv som Hamed Abdel Samet i Tyskland, da må du gå med skutt sikkert vest og politibeskyttelse. Men hvis du er ikke så høyt som forfatter eller TV-mann, da får du skane. Du blir utstøtt, som jeg opplever selv her i Norge, og jeg mister mange venner mine. Men jeg vil ikke være offer, og vise meg som offer. Nei, jeg bryr meg ikke. De kan bare gå. hvis de vil... Ikke være venn med meg, bare på grunn av at jeg tror ikke på dem sin overtro. Men det verre i de muslimske verden de eks-muslimer opplever. For det er 13 muslimske land i 2017, jeg snakker om i dag, i 13 muslimske land apostasi, det vil si å forlate islam, er en kriminalitet og kan straffes med døden. Bare gå inn Internasjonal Humanitisk Forbund sin rapport fra 2015-16. Og det er alle 13 land, det er muslimske land. Man er heldig hvis staten faktisk arresterer dem. Fordi før staten folk kan ta saken i egne hender og drepe dem. Bare på grunn av at du står imot islam.
jeg har sett nå. Det var ikke lenge siden pakistanske journaliststudenten Mashal Khan blitt lynchet. Og de har tatt med videoen. Lynchet og drept av sine medstudenter på universitetet i Pakistan. Det er ikke ISIL som gjør det. Samme som vi ser overalt. Vi ser for eksempel Mauritania. Jeg klarer ikke sin navn til landet engang. Mauritania. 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 Han skal henges. Bangladesh. Mange bloggere, sekulære. De kaller seg sekulære. Vet du hvorfor? I Tyrkia også. Mange år vi har hatt islamkritikere i Tyrkia. Men de har ikke stått som ateist engang. De stått som sekulære. Det var en slags beskyttelse, men den hjalp ikke dem engang. Vi har Turan Dursun, som ble skutt og drept. Han var en lærde som skrevet mot Mohammed. Da han betalte med livet. Vi har hatt en kvinnelig lærde. Hun fikk en bombepakke hjemme. I Tyrkia jeg snakker. Og så sist, jeg har notert her, jeg må bare si det for fantastisk sagt, en akademiker i Tyrkia fått 30 måneders fengsel straff bare på grunn av dette kommentaret her. Det er ingen hatkriminalitet å gjøre nær av en arabisk leder som levde hundrevis av år siden og hevdet å ha hatt kontakt med Gud og fikk seg politiske, økonomiske og seksuelle fordeler av dette. 30 måneder fengsel. Verdens mest sekulære muslimske land. Hvis vi kan kalle det fortsatt. Så å være en eks-muslim, veldig vanskelig. Men vi trenger mer, og det er mange ute der nå. Heldigvis vi har Google, vi har Wikipedia, vi har Facebook, Twitter. Før alt var under imamens hender. De hadde Bukhari, de hadde Tirmizi, de hadde de bøkene, så du må gå og få råd. Hva du synes imam om det? Men nå du kan bare gratis gå inn og lese. Søk hvilken ord du vil. Hvilken islamske, muslimske kilde du vil. Jeg utfordrer folk til å gå og lese, og så stå frem som jeg gjør, og de andre gjør. Som Hamed Abdel Samed, tysk-egyptiske forfatteren, som må ha politibeskyttelse og skuddsikkert ved, sa i Sverige. Hvis alle som tenker som meg hadde stått frem, da hadde jeg ikke vært et mål. Så enkelt er det. Og det er på tide, jeg synes. Og vi lever i verden. Mange spør meg, ja, men er du ikke redd? Ja, men kjære, hvis jeg kan ikke gjøre det jeg gjør nå her, bare prate, jeg skader ingen. I Norge i 2017, hvor jeg kan gjøre? Da vi er ferdig. La meg være i fred. Takk skal du ha, Jamal. Du, kjære Susanne, du har hørt det, ja, som han sa, hvordan muslimer behandler de frafallne, de som erklærer seg som vantro. Jo, det er det muslimer. Vi kan starte med tallene. Ja. 1,7 milliarder muslimer. 15 millioner jøder i hele verden. Ja. Vi eier ikke verden. Vi styrer ikke verden. Ja. Er det noen som sitter på store pengesummer? Hvis vi skal følge pengene, som Kari Jakkesson liker å si, ja, så er det ikke nødvendigvis Tel Aviv eller Jerusalem vi skal gå til. I jødendommen så er det, du kan ikke bli frafallen på et sett og vis. Jeg har prøvd så godt jeg kan. Jeg har fått barn, en liten gutt, som jeg skulle omskjære. Og jeg hadde bestilt en moel fra London. Han var flydd inn. Og jeg gråt i 8 dager etter at den ungen ble født. Jeg tok han til en jødisk lege som holdt han opp mot lyset og tittet på han og dro han i slangen og sa han ser frisk og fin ut. Og jeg gråt. Til min far som aldri konverterte, sa, you know what, dette er ikke for deg. Du er ikke religiøs. Ikke gjør det. Done deal. 2 dager før brissen som skulle skje, kommer det 2 karer fra menigheten med en koffert i hånda. Hjem til meg. Og sier, it's easy, you just go into the bedroom and we just do this in the kitchen. And it was 10 seconds and it's done. For de så var det pakten mellom Abraham og Gud. Og der ligger ikke jeg. Jeg vet ikke hvor jeg skal begynne, men du kan, på en måte så er det et lite raust jødisk miljø i Oslo.
Det har blitt overtatt av konvertitter og israelere på veldig mange måter, sånn at det miljøet jeg vokste opp i, med mor som arrangerte basarer, og jeg koste meg. Jeg hadde aldri noe forhold til Gud. Jeg har aldri blitt prakket på en åndelig spiritualitet. Men jeg tror at de jødene som igjen nå enda, det en 10 års tid til igjen, det en holocaust-historie som vi ikke må glemme i disse dager. I hvert fall siden det, du nevnte Israel og muslimer, og vi skal inn på... Vi skal ikke snakke politikk. Men for meg og min mor så har det handlet mye om å vite at jeg finnes fordi Raoul Wallenberg stod utenfor den Budapest-ghettoen og sa til min mormor som var gravid, gå baklengs i den køen her, for dere vil ikke på togene. Det jævlig ghettoen, men bare et... Og så overlevde min mor, og så fikk hun et russisk navn, for kommunistene frigjorde Ungarn. Ja. Natasha heter hun, ikke jiddisch i det hele tatt. Men det var på en måte en hyllest i det. Så jeg vokste opp i en, med en mor som var veldig sånn, dette her vil hun bringe videre. Vi har masse jiddisch, jødisk, tradisjonell kunst og raushet rundt oss, men jeg har aldri blitt oppdratt til en tro, og det nok det som skiller. Og som, jeg kjenner veldig mange jøder som har oppdratt religiøst, men ikke på samme måte som jeg treffer mine kristne venner som har møtt Jesus, for eksempel, som har hatt en sånn åndelig, helt sånn fysisk opplevelse av et eller annet. Så da har jeg jo tenkt sånn... Men vet du om hvordan ateister her i Israel? Ateister? They're all good. Det spiller litt an på hvilket område av landet de bor i. De kaller Tel Aviv for sånn en boble. Der kan det jo være hva som helst. Jeg var i Tel Aviv i fjor, for ett år siden, nøyaktig i dag. 200 000 homofile mennesker i Midtøsten som går i gay pride. Med flagg, og det var... Altså, jeg så ingen militære eller politimenn, men de var der. Jeg leter etter PST her. Altså... Så Israel og jødene har en raushet overfor det, men det betyr ikke at de ekstreme religiøse menneskene ikke helt identiske med hva dere beskriver. Det bare at jeg vokst opp tradisjonelt og kulturelt. Så jeg har sluppet unna det prakket med gudetro. Og når jeg ba til Gud som barn, så var det fordi at jeg hadde malt en feil trolldeigfigur på sommerleir. Og så hadde hun som... hadde fått min malt feil, og så fikk jeg den tilbake, og så trodde jeg på Gud i et nanosekund. Og så jeg har aldri hatt noe spirituelt med meg, eller en sånn pisk som sier, det finnes heller ikke noe helvete. Det er ikke noen trusler om det endeløse, eller det ene eller det andre, men er du ortodox eller ultraortodox, og forlater islam eller jødedom, så er det mer sånn, you are no longer my son. Men du trenger ikke dø. Så jeg vet ikke, det en slags sånn, jeg, det en selvmordsforherligelse i islam, som unik. Yeah. Jeg tror det finnes en grunn for at muslimene frykter de frafallene. Det ikke fordi de lever i dag, men de overfører en erfaring fra historien til vår tid, automatisk. Og dette har en bakgrunn. Hvis vi går tilbake til historien, profetens historie. Det var en jødisk lærd, jødisk rabbiner, som konverterte til islam i profetens tid. Og han var en kilde til jødedom i islam. En gang lurte jødene på om profeten Mohammed var en profet, en virkelig profet, som har kontakt med Gud, med himmelen, eller han var bare en person som vil ha makt. Han var en konge, en politisk leder. De lurte på dette. De lurte på dette, og de prøvde å finne ut om denne Mohammed profet eller ikke. En dag så arresterte jødene to personer, en mann og en kvinne, som drev med hor. De ligget med hverandre, og begge var gifte. På hver sin kant. Hæ? På hver sin kant. Hva sa du? Ja. Gift sammen. Ja. Nei. Ja. Så
Så de arresterte dem. De kom til Mohammed. De sa til ham, varsågod. De drev med hor. De gifte. En hver av dem gift med, hun gift med en mann, og han gift med en kone, men likevel, de møtte hverandre, og de ligget med hverandre. Vær så god, døm dem. Hvilken straff vil du praktisere? Og profeten var redd for jødene. Han vet at de har kunnskap, og de er smarte. Så han sa, jeg kan ikke svare, jeg må spørre Gud. Og så kommer jeg og gi dere et svar. Så han kom inn og sa til sin tjener, kom. Gå og hent ham, rabbineren, den jødiske rabbineren, som konverterte til islam. Gå og hent ham. Så han gikk og hentet ham. Han sa, hør her. Du kjenner jødene bedre enn meg, fordi du er jødisk lærd. De har kommet med to som drev med hor. Og de spurte meg, straff dem, døm dem. Hva er det med dem? Han sa, de vil undersøke om du er profet eller konge. Han sa til ham, hvordan? Hvordan? Fortell. Han sa, i jødisk historie, i Toraen, de jødiske profeter har steinet de som drev med hor. Men da kongene i Israel hersket, de så på denne straff som grusom og uhuman. Forferdelig. Og derfor de begynte å straffe dem moralsk med å noe som ligner på gapestokk. At de maler ansiktet med sot. De får dem til å sitte på en kamel. Ansiktet vendt mot halen. Og de tok dem rundt i byen, og de ropte at de har gjort en stygg handling. Det er denne straff kongene har gjort. Humanistisk straff, egentlig, i forhold til profetenes tradisjon. Så Mohammed forstod dette. Han tenkte, nå, de vil søke om jeg er profet. Han gikk ut og han sa, stein dem. Men han så at det var grusomt, forferdelig. Så han straffet de som drev med hor med å steine dem, men det ble ikke et vers i Koranen om steining. Det finnes ikke noe om å steine de som drev med hor i Koranen. Men historien er ikke her. Vi snakker om de frafallene. Denne jødiske rabbiner så på dette, og han så at Mohammed hevdet at han fikk åpenbare fra Gud, og at de må steines. Han tenkte, det er åpenbaring fra Gud eller fra meg. Så han gikk tilbake til sin tro. Og han, Mohammed, forstod at denne personen kommer til å avsløre ham. Og derfor bestemte, de som blir muslimer, har ikke lov til å forlate islam. De blir drept. Det er grunnen til at vi frykter de som forlater troen. Og nå tenkte jeg å foreslå at vi tar en 15 minutters pause. Takk skal du ha.